Det är bara det att som... Wait. Jag kallt, jag dörlig. Yo! Specter, vi hade Specter. Okej. Specter running gun, Specter running gun. Last player standing. Okej, okay, Karol. Okej, okay, that's one. One enemy remaining. Vänt, åh nej, inte fått. Du li... vänt. Det ser ut som en lekpistol. Jag vet då. Den nerf. Okej, ikke nerf akkurat da. Jeg føler bra for en enda mer leke vibe, men... It's nerf for nothing. Red planet. Nerf er ikke lek. Ok, jeg har bare ace. Nerf er ikke lek nok vibe for deg. Er ikke vi egentlig med alle andre ute der ubrukelig? Reloading. Er ikke deres konklusjoner? Ok, jeg er den eneste som går A, så det er faktisk en problem. Ja, vi har ikke spennende. Bare venstrene. Hva faen? Vi kjører ikke engang ut, vi går bare B, ikke sant? Reload. Feeling sight. Feeling sight. Jeg bare døde, jeg vet ikke. One enemy remaining. Oh fuck, jeg butterfly nå. Det var litt... Det må jeg fikse. Kjøtt ga meg et gratis skill, da. Kan du blast back? Jeg kan flashe. Jeg kan flashe igjen. Nei, du ser. Du ser det? Jeg kan resse KO. Nei, never mind. They will cover! Fight planted. Easy! Alt det der startet fordi Jett var for aggro gammel.